Pinnekjøtt kalles pinnekjøtt fordi det ble kokt på pinner som ble lagt på bunn I en kjele med vann. Jeg gjør det på en litt annen måte. Jeg har fjernet pinnene og koker pinnekjøttet I en buljong som jeg har gjort på grønnsaker. Det to gulrøtter, det to løk, det en sellerikvist, det litt hvitløk, det enebær, det aromater som rosmarin eller timian eller begge deler. Så har jeg på 5, 6, 7, 8 liter vann, koker en time, siler av buljongen, og så legger jeg pinnekjøttet I denne buljongen, og trekker det på svak varme. For lite kokt pinnekjøtt smaker ikke godt, og overkokt pinnekjøtt det faller fra hverandre og blir en skikkelig lapskaus på tallerkenen, og det ikke noe pent å se på I det hele tatt. Dette en enkel prosess. Det bare de tre viktige tingene. Lage buljongen, skaffe seg ordentlig pinnekjøtt, koke det den riktige tiden. Det første jeg gjør nå, å sile av den buljongen. Her har jeg pinnekjøtt til en stor familie, og jeg legger det I buljongen. Og der lar jeg det trekke I hvert fall en time, kanskje litt lenger. Mens pinnekjøttet koker I denne grønnsaksbuljongen, så lager jeg en kohlrabistappe, og så forbereder jeg kokingen av grønnsaker til pinnekjøttet. Her har jeg kohlrabi som jeg har kokt. Altså kohlrabi I små fine terninger, kokt I vann. Litt fett, det vil si enten olivenolje, det kan være litt smør, det kan være litt fett fra pinnekjøtt. Kohlrabien koker jeg gjennom sånn at den helt mør, og så har den over I en blender. Jeg tilsetter kaldt smør og litt olivenolje. Olivenolje for å få opp en frisk, fin syrlighet. Jeg kjører kohlrabien til en fin puré. Den smaker til med salt. Og litt cayennepepper. Pinnekjøttet syder I denne grønnsaksbuljongen I minimum en time. Og når vi har kommet til de siste 20-25 minuttene, så legger jeg I noen vidunderlige pølser. Jeg varmer opp grønnsaker I litt av denne buljongen. Og de grønnsakene, De kan hete både gulrøtter, de kan hete kohlrabi de også. Det kan være løk, det kan være nepe, det kan være stilker av brokkoli. I det hele tatt tilgjengelige vintergrønnsaker. Og det finnes ingen fasit og ingen regel på hvilke grønnsaker man skal bruke. Jeg varmer opp forkokte grønnsaker I litt av buljongen fra pinnekjøttet. Ettersom de forkokt, så trenger de ikke mer enn 4-5 minutter I denne buljongen. Og det kommer til å smake fantastisk. Pinnekjøttet ferdig kokt. Det har ligget og trukket I denne grønnsaksbuljongen I 1,5 time. Nå det helt perfekt. Nå skal jeg lage en liten saus. Jeg tar et par øser med buljongen, som jeg koker opp. Full styrke. Pisker inn kaldt smør. Jeg har smør I. Og jeg pisker til jeg får en tykk smørsaus. Og I den tykke smørsausen så tilsetter jeg finhakket sjalottløk og gressløk. Gressløken I. Og finhakket sjalottløk I. Jeg bare blander det rett og slett enkelt og greit. Da sausen klar. Jeg kan ikke helt bestemme meg for om det ribbe eller pinnekjøtt jeg liker aller best på julaften. Men jeg prøver å variere. Og uansett da, så går det an å servere ribbe en dag og pinnekjøtt en annen dag. I løpet av julen så bør man oppleve både pinnekjøtt og ribbe. Dette kjøttet altså inn I ovnen, grill over varme.
2-3 minutter holder. Men pass på at ovnen skikkelig varm. Pinnekjøttet står i ovnen. Det har stått i ovnen i 2-3 minutter for å få den fine, gyllene skorpa. Nå skal jeg ta det ut. Det ser helt fantastisk ut. Og i tillegg så skal jeg skjære opp noen fine skiver av pølse. Det kan jeg ikke la. Det kan jeg ikke dy meg. Kålrabistappe liker jeg å servere ved siden av. Grønnsakene på. Kålrabistappe ved siden av. Og så avslutter jeg det hele med en god skje med saus. Over kjøttet og over grønnsakene. Om du østlending eller vestlending, det spiller ingen rolle. Denne retten her uimotståelig. Riktig god jul.